Yes, Astrid, du vant jo denne distansen for bare en uke siden. Hvilke forventninger har du i dag? Nei, nå blir det litt tøffere konkurranse i dag, da. Men jeg håper det går et bra løp og går jevnt, egentlig. Det er mange brette bakker her, så jeg tror det lønner seg å unngå liksom, de skikkelig smellene nå. Så kan jeg komme ned denne slalombakken andre runden uten å bli stiv, så skal jeg være veldig, veldig fornøyd. Ja, hva tenker du om denne løypa? Passer den deg, eller hvordan tenker du? Nei, det ligner jo ikke så mye på noen andre skiløper, men jeg tror nå fortsatt at de som er i best form vil vise seg best fram, så det er bare å starte og gjøre en så god jobb som mulig. Føler du presset på å prestere i dag da, med tanke på VM-tropp? Ja, det handler jo egentlig bare om å vise at jeg fortsatt er i bra form. Så litt press er det jo for så vidt, men sånn skal det jo være. Lykke til. Takk.